Hei, Daniel. Jeg håper du har en helt kick-ass onsdag. Du, jeg kommer til å tenke på noe som jeg har lurt på når jeg har sett på profilen din, som det kan hende at noen andre også lurer på, som jeg bare vil spille inn som et forslag. Du har skrevet litt om hva en mental trener gjør, men jeg lurer litt på hvordan det rent praktisk gjennomføres. Er det sånn at det online? Setter du deg ned med folk? Er det over lang tid? Er det over kort tid? Er det mot ett mål? Er det mot selvutvikling? Altså, hvordan jobber du sånn rent praktisk som mentaltrener? Det hadde vært skikkelig spennende å høre mer om. Hva gjør en mentaltrener egentlig? Først, jeg kan ikke svare for alle mentaltrenerne i Norge, Norden eller omegn. Alle har ulike utgangspunkt, utdanning, livserfaring og perspektiv, så man vil alltid møte på ulike typer mentaltrenere der ute. Noen har et litt mer vitenskapelig utgangspunkt enn andre. Men utdanning er ikke alt. Dersom du fungerer for en utøver eller for en kunde, og kunden ser verdi i deg, så er det tipptopp. Spørsmålet er, hadde kunden eller utøveren fungert like bra uten en mentaltrener? Mest sannsynlig. Så det jeg skal gjøre, jeg skal fortelle litt om min hverdag, og gjentar min hverdag, utifra mine synspunkter og mine kurs, der jeg har tatt blant annet fra Bertrand Larsen og søker nå videre til NTNU i håp om å få plass på linjen DS. I tillegg til egne erfaringer, forsvaret, andre kurs som Udemy, et 100-timers kurs, og egentlig generelt mine perspektiver. Så egentlig at det er mine perspektiver på hva jeg mener fungerer. Ja. Forutsetningen, personen skal fullføre en bachelorgrad. Den skal være ferdig i 2023. Og personen har vansker med oppmerksomhet og konsentrasjon sin, uten at det er noen sykdom eller noen lidelse involvert i det. Mange har problemer med kort oppmerksomhetsvindu i 2023, eller 2022 som vi er i nå, og sosiale medier og så videre og så videre. Så det er ikke et sånn kjempestort problem egentlig, men vi skal dykke litt inn på akkurat det. I tillegg vil personen ha oppfølging på trening. Jeg er ingen personlig trener. Men etter et fag som treningslærer 1-3, treningsledelse 1-3, aktivitetslærer og lignende, pluss at treningsplanlegging som en del av min utdanning for toppidrett for idrettslinjen på Sotra. Og dette som basiskunnskap, pluss hjelp fra min gode venn Markus, som også har gitt meg ytterligere kurs og oppfølging for han, gjør at det kan gi et nøkternt tilbud. Ok, dette var storytelling eller forutsetningene. Så spørsmålet er, hva gjør jeg? Jo, jeg har kartlegging. Det ene, det er det som kalles et kundeskjema. I kundeskjema skriver du navn, hvem du er, hva målene dine er, hvorfor skal vi gjøre deg samarbeide, bla bla bla. Så jeg får mye der, men også gjennom en-til-en-møter via Teams eller via fysiske møter og så videre. Der går man gjennom målene. Hva er målene? Hvor spesifikke er de? Er de attraktive? Realistiske? Er de målbare? Er de tidsbestemte? Vi går rett og slett gjennom målene. Så går vi gjennom planen, systemet for å nå målene. Pakker du baggen din? Når legger du deg? Når spiser du? Hva ønsker du egentlig å spise? Når ønsker du å gjøre ferdig de og de oppgavene? Vi bruker ofte, eller jeg bruker ofte, målsetting og selvsnakk som metoder, fordi at jeg er best på det. Det vil si at det her er det jeg er flink til. Jeg bruker lite avspenningsteknikker. Grunnen til det er at jeg har lite idrettsutøvere per nå i min kundeportefølje. Men jeg bruker det mye selv, fordi jeg har noen prestasjonsøyeblikk som jeg liker å bruke avspenningsteknikker på meg selv på. Så visualisering, hvis det er prestasjonsøyeblikk som krever det, det bruker jeg mye selv. Jeg brukte lite på kunder hittil, et par ganger det har vært tilfelle. Personlig oppmøte eller et møte. Vi har et møte sammen, vi trener sammen. Vis og forklar, sånn løfter du den vekten, eller sånn gjennomfører du denne dagen her, i forhold til at nå er det for eksempel dag 1, og det er overkropp som gjelder for eksempel, eller nå skal du snart ta eksamen, så nå kan det være lurt at du måtte bli kjapt gjennom oppsummeringsnotatene dine, ellers prøver du å ha litt fri før du skal prestere, og gå gjennom på en måte de korte, enkle tingene før prestasjonsøyeblikket kommer. I tillegg, så er det fokus på å prøve selv, prøve på en måte å gjennomføre ting selv, om det er trening eller mentaltrening, kommentere selv på hva man synes, at det var gøy, dette var lite gøy, og så videre, og reflektere over det. Og vi må huske det at mentaltreneren har også dårlige dager,
Og hvis jeg kun skulle trent de dagene jeg hadde gode dager, så hadde jeg trent ganske lite. Enten det er mentale treningsteknikker eller fysisk trening. Det er mange ganger jeg er sår i musklene mine, jeg er lei, jeg tenker at nå er det tungt. Men min sterke side som mentaltrener, det er at jeg klarer å gjennomføre, for at jeg har god motstandsdyktighet med det som kalles stress. For når ting blir veldig mye, så opplever vi å få stress på oss. Og det trenger ikke bare være inni oss, altså tankene, men det kan også være ytre miljø. Sykdom i familie, hunden dør, det går ikke så bra med kjæresten, osv., osv., osv. Så det som kalles motstandsdyktighet, det er da resiliens. Motstandsdyktighet mot stress er å ha resiliens. Og her kommer jo mentaltreneren inn. For hvis du er så heldig, og du prioriterer en mentaltrener, så kommer jeg til å leie deg i hånden hele veien. Og helt til jeg skjønner at du klarer å gå sjøl, eller at jeg ikke trenger å bære handleposen din lenger. Du klarer å bære begge Kiwi-posene sjøl fra butikken og hjem. Da stikker jeg. Du trenger ikke meg. Jeg har andre kunder jeg må følge opp. Så viktig å være litt sånn ydmyk for egen evne her. Jeg kommer til å følge tett på som en mental trener. Det som man ofte sier i litteraturen, hvis du er coach, så har du litt mer fokus på mest lytting, lite instruksjon. Jeg er litt mer 50-50, fordi jeg syns at det er godt. Og så er jeg glad i å prate også, ikke sant. Så jeg lytter, og så når jeg ser at her er det ikke noe vits at jeg er, for her klarer kunden seg helt fint sjøl. Jeg er ikke ute etter pengene dine uansett, og jeg er sikkert den billigste mentaltreneren på markedet. Så når jeg ser at kunden kan bære posene sjøl, we're done. Så, bonus. Andre mentaltrenere. Det finnes jo personer som ikke er meg, men som gjør andre ting. Ørjan Kallevik, for eksempel, mentaltrener i FK Haugesund, jobber mer med team. Det sier seg sjøl, et fotballag er et team. Han også én-til-én-samtaler, men også én til flere. Det er en selvfølge at når du har et team, så må du ha flere i samtalen, sånn at man kan se hva man går gjennom sammen. Og teamet, de må se det samme og ha en bunnlinje. For eksempel hvis jeg sier tallet 8. Ser du det samme tallet 8 som han ved siden av deg? Grunnen til at det er viktig, er for at i et team så må man kunne se de samme problemstillingene og ha en lik bunnlinje for hva som er planen. Hvis motstanderne gjør X, så må vi gjøre Y. Hvis de gjør Y, så må vi gjøre Z. Men selvfølgelig er det individuelle ferdigheter. Noen kan drible hele laget og score, og at det ikke var en del av planen. Og det er jo bare kjempebra for FK Haugesund hvis man har sånne toppkvalitetsspillere som gjør det. Men at når man opplever høyt press av motstanderlaget, så har man på en måte en bunnlinje med at ja, men da legger vi oss sånn i dag. Fordi at laget er så og så, eller vi satser på kontringer, eller vi har høye backer, for eksempel, osv. Tips fra en venninne som jeg fikk. Stor forskjell, mente hun, på det som var kvinnelige og herrementaltrenere. Og det går litt på myke og harde verdier. At kvinner er litt flinkere til å se på det følelsesmessige. Alt ifra det hormonelle spiller inn og sånne ting. Men vi er litt mer sånn, tenker i bokser. Vi skal gjøre ting, og skal gå litt fort. Så vi tenker lite på det, vi kaller det som påvirker oss. Og det kan kanskje stemme. Jeg har sett ingen studier på det. Men jeg tenker det er veldig sånn kult tips fra siden. Vil du vite mer? Følg med på min side, og kom med innspill til hva du ønsker å høre mer om. Denne posten her ble laget ene og alene fordi at jeg fikk en talemelding i DM-en min. Så fortsett med det. Ha en fin dag.